Tusen takk. God dag til alle sammen. Vi har jo da med oss fylkesordføreren, Even, og også assisterende fylkesmann sitter parat på Lillehammer sammen med fylkeslege Harald Alvare. Slik at det er folk her som kan svare på spørsmål, også beredskapssjefen Asbjørn Lund, ser jeg, så vidt. Så det er mulig å svare på spørsmål. Vi er i en svært alvorlig situasjon. Det er to strategier som både sentrale myndigheter, men også vi hos fylkesmannen er særs opptatt om hver eneste dag, hver eneste time. Det første er jo hvordan kan vi forhindre smitte og forsinke smitte. Og det er helt på det rene etter det fylkesberedskapsrådsmøtet vi hadde i dag, hvor jo mange mennesker deltar, alt fra kirke, NRK, sivilforsvar, politi, frivillige organisasjoner, sykehus og så videre. Det er helt på det rene at vi har utfordrende dager foran oss, og som gir god grunn til å gjøre nå hva vi kan, både på individbasis, men også i små og store lokalsamfunn, på å forhindre at folk blir smittet. Jeg må nesten si det sånn at for hver eneste menneske vi klarer å forhindre smitte på, desto viktigere er det for å redusere belastningen på hele hjelpeapparatet, fra prøvetaking til intensivbehandling. Og det å kunne få spredd også utover i tid er helt avgjørende, og i så måte så står det om liv. Og det forventes jo de neste ukene at kommunene får flere syke mennesker som trenger behandling og omsorg, og det faktisk blir færre ansatte til å sette inn i tjenester, og vi forventer betydelige utfordringer med utsatte grupper. Det ble i går, og det er jo løpende møter med kommunene, og vi skal ha et møte med alle innlandskommunene senere i dag, men i et møte med kommunalsjefen i går så var vi veldig tydelige på at nå må det foretas omrigg og tydelig ledelse ute i kommunene for å møte de utfordringene man står i fremover. Og det er flere kommuner hos oss som opplever bortimot 40% og kanskje mer frafall på grunn av karantene, sykdom og isolasjon i sine tjenester. Og det sier jo at, eller sier oss alle, at vi har store utfordringer knyttet til dette. Og så har vi bak oss allerede en uke uten skole og barnehage. Og dette er vi nødt for å rigge, også med et perspektiv på at det vil måtte vare lenge. Her er det viktig fra fylkesmannens side å signalisere ut av at vi er opptatt av å få at kommunene har struktur i dette arbeidet, og at man når den kvaliteten man klarer i det skoletilbudet som barn og unge får. Vi forventer en daglig struktur og en daglig kontakt mellom skole og barn. Vi har fått opplyst at konkret så gis det tilbud til foreldre i samfunnskritiske funksjoner i våre kommuner til 850 barn. Og for sårbare og utsatte barn gis det tilbud til 229 barn. Vi mener jo at det tallet er noe bekymringsfullt lavt. Vi purrer opp kommunene for å få inn rapporter på dette. Men det er viktig at disse foreldrene, som har viktige funksjoner ute i kommunene, har anledning og mulighet til faktisk å jobbe effektivt og godt i en så kritisk tid. Og så er det viktig også for oss å si at barnehage, skole, barnevern og sosiale tjenester er nå helt avhengig av å jobbe godt sammen, særlig for å nå de sårbare barna som vi har nevnt før i disse pressebriefene. Når det gjelder smittesituasjonen, så er jo media kjent med det. Av de registrerte smittede 110 stykker, vi har hatt et dødsfall, og det er opplyst også at det er 6 som er innlagt på sykehuset i Innlandet. Og det er altså påvist smitte nå i 20 av 46 kommuner, men dette er jo tall som endrer seg hele tiden, også for oss. Og i anledning
Det forhold at fylkesmannsembetet mener at det er særs viktig at vi nå gjør hva vi kan for å begrense smitte, så er det jo først og fremst å overholde det som er av sentrale regler knyttet til dette. Men det er fortsatt sånn, inntil ny lovgivning eventuelt trer i kraft, regjeringen får jo antagelig i Stortinget en vid fullmaktslov, men inntil det gjelder, så er det altså sånn at kommunene gjennom smittevernloven, paragraf 4-1, har en betydelig makt, også for så vidt en plikt til å handle på smittevernområdet i sitt lokale samfunn. Og vi har tidligere valgt å gå ut med noen anbefalinger, kjøreregler som kan hjelpe kommunene i dette, og vi presenterer reviderte og nye kjøreregler i dag for kommunene. Og i det møtet vi skal ha senere med kommunene, så vil disse kjørereglene bli presentert, og de er vel også allerede nå tilgjengelig for media. Jeg bare trekker frem av dem, altså at vi er jo på det individuelle, med den individuelle hygienen og fem grundige håndvasker som mange har blitt kjent med, og hoste- og nyseregler. Og at vi fortsatt ikke håndhilser og klemmer, og unngår kroppskontakt og holder betydelig avstand. Og at hvis man har symptomer på akutt luftveisinfeksjon, så bør man holde seg hjemme og følge testregimet til Folkehelseinstituttet. Vi understreker nå at alle må overholde karantenereglene, og vi står ved vår anbefaling, og det er jo nå også blitt hjemleid delvis forbud, at man ikke skal reise på hytta. Selv om forbudet er veldig tydelig på at det gjelder overnatting på hytta, så anbefaler vi sterkt at man forblir hjemme. Hamstring har vi vært inne på før, det gjentar vi også, at man, det er ikke noe grunn til å hamstre, og det ser også ut til å ha seget inn i befolkningen. At man tar med matpakka hjemmefra, spiser alene eller i mindre grupper, viktig. Vi mener også veldig sterkt at nå må både offentlige og private aktører i størst mulig utstrekning bruke hjemmekontor, og jeg understreker digitale møter. Vi får inn en del rapporter fra innlandssamfunnet, hvor det fortsatt er fysiske møter i lag, foreninger og i politisk sammenheng. Vi anbefaler nå veldig sterkt at man går over på digitale plattformer og avlyser møter, i hvert fall der det er mer enn 10 personer. Og er det under 10 personer, så har man ofte en stor mulighet til å kunne ha et møte digitalt. Men forsamlinger med mer enn 10 personer, sier vi i dag, bør unngås. Vi har også i disse anbefalingene sagt at man nå bør avlyse sosiale sammenkomster, russearrangement, bursdager, kaffebesøk, familietreff osv. Og at alle i husstanden oppfordres til å holde seg hjemme. Vi har også i disse reglene tatt inn at, at man handler i nærbutikken, og slik at kun én person handler per husstand færrest mulig ganger i uka. At man unngår å gå i butikken når man har symptomer på luftveisinfeksjoner, og at eldre og sårbare grupper anbefales nå å holde seg hjemme. Og så sier vi, be naboen om hjelp, og hjelp naboen. Det vil være en god regel, og det er også en mulighet for å kanskje knytte kontakt og få sosialt selskap på telefon eller på et eller annet medium, men at man også kan hjelpe hverandre med aktuelle problemstillinger. Vi har også sagt at, og det er et budskap til særlig butikkene i Innlandet, og der kommer vi til å gå i dialog med Mattilsynet for å se om de kan gi oss noe drahjelp knyttet til dette, men at butikken er nødt for å gi tydelig og god hygieneinformasjon til kunder ved inngangen, at man har håndvaskmuligheter, dispensere, antibac ved inngang, at man sikrer god hygiene i butikkene med håndtak på dører, handlevogner osv., og at det er sikret god avstand mellom kunder og personale,
og mellom kundene, og sette maksimumsantall på antall kunder i butikkene. Det kan være en god regel i disse tider. Og så oppfordrer vi kjøpesenteret til å innrette arealer og begrense antall kunder, slik at kundene holder god avstand og flyt, og at det ikke oppstår klynger på innvendige eller utvendige arealer. Og dette er jo områder vi, siden vi anbefaler folk å være hjemme, ikke skal ta til opphold, men kun for nødvendig bruk, ferdes i butikker og kjøpesenter. Og vi oppfordrer alle serveringssteder til å stenge med unntak av takeaway-mat. Dette er våre anbefalinger som vi sender ut til kommunene i dag. Vi mener jo at unngår vi én smitta, så er det en god investering oppimot konsekvensene i et sykdomsforløp. Så vil jeg bare, før Even og andre får ordet, si også at vi, som vi har varslet tidligere, har etablert, og det er den andre aksen i det vi jobber med. For det første, vi må forhindre at folk blir syke og smittet, men det er helt avgjørende når folk blir syke og smittet, så trenger vi ressurser. Og der har vi etablert Ressursbank Innlandet, og den er klar til innsats og har begynt å virke godt. Der sitter det representanter fra frivilligheten, sivilforsvaret, politiet, sykehuset. Og dette blir veldig viktig de kommende ukene for oss. Det blir viktig i forhold til den rollen fylkesmannen har for å fordele ressurser. Og det kan jo være sånn at også fylkesmannen vil kunne få utvidet fullmakter gitt den fullmaktslovgivningen som regjeringen etter alle solemerker nå får, og hvor man gjør denne fordelingen av ressurser til en viktig oppgave. Ressursene må fordeles rettferdig og riktig. Og vi har sett i vår ressursbank at vi har fått meldt inn viktige ressurser, enten det er hotellplasser eller Haslemoen, tidligere militærforlegning, eller andre viktige innsatsfaktorer. Og vi ser også at flere av disse ressursene allerede har funnet hverandre. NAV og sykehuset for eksempel opprettet kontakt og ser på nå samarbeid om personalressurser, både helsepersonell, men også teknikere. Jeg nevnte Haslemoen leir og hotell, som jo flere aktører kan være interessert i å bruke. Og i så måte så håper vi at dette blir en viktig arena, denne ressursbanken, for å kunne få til mest mulig effekt. Det har vært tre møter i denne banken, og vi utveksler allerede lister med ressurser. Og så er det sånn at vi er kjent med at kommuner sliter med smittevernutstyr, og så inntil man får forsyninger til Norge, så vil det være viktig at man har solidaritet og fordeling i Innlandet, at de som har kan fordele til, eller gi til de som ikke har, inntil ytterligere ressurser måtte komme. Så det er det jeg har å melde i dag. Vi tar imot spørsmål og sånn, men Even, du har kanskje noe? Ja, det utfyller veldig gjerne på det. Nå har jeg litt ekko i lyden her. Takk for det. Da kan jeg starte med å bare understreke det som fylkesmenn her sier, at dette her det er stort alvor knyttet til situasjonen hos oss nå, og svært krevende. Det er krevende for kommuner og for næringsliv, og det er ikke minst krevende for enkelte mennesker rundt omkring i hele verden, men også i Innlandet hos oss. Vi vil også gi ros til fylkesmannen for den koordineringen og den jobben som nå gjøres, både med å håndtere beredskapen, men også med å koordinere felles kjøreregler, slik at vi har en felles måte å gripe an situasjonen i Innlandet på. Når det gjelder oss i fylkeskommunen, så er det slik for oss også at hovedfokuset nå er jo å håndtere den akutte situasjonen hos oss, hindre smittespredning, men det er jo også slik at oss ønsker jo så langt til å lese gjøre på digitale flater og helle samfunnsmaskineriet i gang. Og skal jo tenke på at oss skal være beredt på å møte en tid som kommer etter korona også, og det er viktig for oss å være med og prøve å legge til rette for det. Viktigste arenaen oss har for å helle julen i gang er videregående opplæring. Nå skal det sies at der er ikke hverdagen slik som en plagg å være. Det er unntakstilstand.
også tatt den situasjonen på høyeste alvor fra dag 1. Innlandet var det første fylket som stengte en videregående skole ved at vi tok det grepet på Vinstra, senere på avdelingen på Ota, og nå jo alle videregående skoler i hele landet stengt, men i Innlandet så det snakk om 12.500 videregående elever rundt der som nå får fjernundervisning. De får undervisning hjemme på soverommet eller hjemme i stugu, og det en fantastisk jobb som gjøres til de læreren og skolelederen oss har ute. Det virker som at det fungerer godt. Virker som at andre fylker ser til Innlandet og måten oss håndterer det på, slik at oss gi undervisning og strekke oss så langt oss kan nå for å sørge for at ungdommen vår kommer seg gjennom et utdanningsløp. Der oss kanskje har noen særskilte utfordringer som er krevende for alle, når det gjelder lærlinger. Lærlinger som ute i bedrift, det sier seg selv at det vanskelig nå. Også har tatt det standpunktet at oss ønsker å strekke oss langt for at den skal få gjennomført fagprøver, gjennomført svenneprøver. Det en signal fra andre plasser i landet at man må kaste inn håndkle på det. Også ønsker å strekke oss langt for å kunne gjennomføre det som planlagt, men selvsagt med tilpasset ordninger. Det å se en veldig krevende situasjon er det å få læreplasser og få folk ut i lære til høsten. Det ser oss kjømme som en utfordring. Eller så når det gjelder den her daglige oppfølgingen. Dette her er krevende for ungdommen vår, at det er en veldig annerledes, annerledes hverdag, og det som er viktig for oss er jo nettopp å helle julen i gang så at den har noen faste høllepunkt. Og det gjør oss gjennom at vi gir undervisning. Det er oss gjør som ikke resten av landet gjør, er at vi faktisk fører fravær. Utdanningsdirektoratet har sagt at oss ikke skal føre fravær. Det er oss uenige i, fordi at det er redd for at er med og gjør det, eller at oss rett og slett kan miste tak i dem som oss kanskje virkelig ikke må miste i en slik hverdag. Så det at det nå har gått noen dager med unntakstilstand, det er jo fort at det kan bli litt slekk, og at den vil miste grep om det, og også er opptatt av å helle noen faste høllepunkter i hverdagen. Ellers så kan jeg jo si, knytte andre grupper som oss ser at oss må være ekstra bevisste på. Oss ser på det med innvandrergrupper nå i fylkeskommunen, i tett dialog med fylkesmannen, så ser oss at ja, når ut til mange, men hvis en ser ut i samfunnet, så er det fortsatt våre nye landsmenn som kanskje også sliter med å nå ut til. I de nasjonale informasjonskanalene så finnes det jo informasjon på flere språk, men jeg tror at vi må være flinkere til å få dette ut til alle, slik at vi ikke mister noen i denne prosessen. Så det er også her i fylkeskommunen at vi nå har kontakt ut mot alle flyktningekoordinatorer, og at oss ønsker å bistå kommunen med å få ut god og riktig informasjon og til de gruppene, og det er viktig at oss har god dialog med fylkesmannen om. Ellers så har oss flere tjenester som er sterkt preget. Innenfor tannhelse så er det jo nede, kun åpnet for akutt beredskapen der. På kollektiv så er oss over på skolefri kjøring, men vi skal opprettholde tilbud og skjerme sjåførene våre. Og så sier vi også at vi skal opprettholde tilskudd og viktig kulturaktivitet til næringsliv, men selv om det ikke blir gjennomført, så skal ikke oss kutte i støtta. Eller så helt til slutt, når det gjelder dette her med å flytte aktiviteten over på digitale flater, oss er tydelig på det nå at oss vil opprettholde demokratiet. Oss trenger ikke, eller det siste oss trenger i krisetid er å legge ned demokratiet. Oss må gjennomføre politiske møter, men oss gjør det på digitale flater. Så har fylkesutvalg 31. mars, utvalgsmøter 1. april, som oss kommer til å gjennomføre, slik som oss sitter nå, at oss har det på skjerm for å unngå smitterisiko. Da, takk. Takk, Even. Det er fint om også de som er med fra pressen, i den grad man har spørsmål, at vi kan ta det her. Og det går også an å melde seg på denne skrivetjenesten nede til venstre. Men jeg tenkte, Harald Valgård av fylkeslegen, om du hadde noe å si nå? Harald? Situasjonen i Innlandet er ju som 115 smittade idag. 6 sjukhus. Det är några
cirka 20 kommuner nu i inlandet som har patienter. Det som är den stora spörsmålet, eller den stora utmaningen, är ju materiell förstås, och som är vi försöker kartlägga och få in så mycket som möjligt och från annat håll, och det ska bli leverans nästa vecka. Resursbank, fördela eller kartlägga personell och resurser är en stor viktig insats som pågår nu. Få tag på reserver som inte är mobiliserade ännu, som pensionister och studenter och så vidare. Det pågår saker för att kunna få dem i jobb genom att anpassa licensregler och liknande. Så det är väldigt, väldigt bra. Fortsatt gäller ju det viktiga. Det är fortsatt en begränsning av smitta, som jag har sagt på flera håll. Eller jämna ut topparna så att hälsoinstitutioner kan hantera de som kommer in. Därför att antalet smittade kommer ju att stiga, och därmed också antalet personer som behöver sjukhusinläggelse och intensivvård. Vi vill inte krismaximera totalantalet ännu. Det finns ett worst case, ett middle case och low case. Men vi ber ju alla institutioner och sjukhus att ta höjd för alla scenarier. För den här situationen kommer att vedvara lång tid framöver. Tror jag räcker för min del, tack. Tusen tack, Harald. Jag bara si också att vi har ju löpte kontakt med centrala myndigheter och kanal upp, så vi har gett besked till vårt fylkesberedskapsråd idag om att i den grad det är särskilt behov i inlandet som det trengs att ta centrala grepp, och så är kanalen där. Så har vi lång gräns mot Sverige, och det är en helt annat regime bara rätt över gränsen, och det har också föranlett att vi har kontakt med länshövdingene i Värmland och Dalarna, och hade också möte om det igår, så att det är kontakt mellan norska och svenska myndigheter om både små och stora spörsmål. Det vi har gjort är ju arbeta i den resursbanken, och också i den kommungruppa vi har, kartlägga hur mycket utstyr kommunerna har. Så det börjar vi att få rimlig översikt över. Vi har dessutom haft dialog och löpande dialog och möter med sjukhuset. Och så är det behovet meldt in centralt. Och vi ser det första jag sa om att vi trenger fördelning mellan kommunerna i inlandet för de som nu går tomme intill det kommer. Och vi har fått höra från centrala myndigheter att det är smittevernutstyr i luften närmast. Att några tollproblemer i visst nog i Tyskland, men i löp vi förväntar att det är liksom timmar undan. Det är det den besked vi har fått, och så hoppas vi att kunna vara med på och fördela nödvändig utstyr. Men Asbjørn kanske har mer, beredskapschefen. Nej, tack Knut. Nej, där är den information. Sorry, där är den information vi har fått. Som Knut sa där, att vi är i löpande kontakt med hälsodirektoratet för att få mer information om när och hur den leveransen kommer och hur vi i praxis ska få fördela det utstyret. Så det är vi i löpande kontakt med hälsodirektoratet om. Det är som jag sa, det är ju kommunerna som rår över smittevernlovgivningen, men jag tror här, alltså de anbefalingarna som vi ger, det är ju sunda och goda körregler och som är möjligt att genomföra och som säkrar att folk får tag i varor, mat. Så vår strategi nu är att förmedla detta till kommunerna så att de får tagit upp det med de näringsdrivande. Få det ut till kedjene, og så når jeg nevnte mattilsynet, så mener jeg at de kan også spille en rolle i sitt arbeid overfor særlig butikkene med å understreke det som vi nå går ut og sier til butikkene. I posisjon så kan vi oppfordre, og det er det vi gjør. Vi anbefaler. Vi opplevde jo ved første runde av disse kjørereglene at mange av kommunene og mange av lokalsamfunnene tok det på høyeste alvor, og vi håper det skjer også nå.